God jul! God jul! Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og det er Vlogmas. Vi visste vi ikke kunne ha Vlogmas uten å teste litt TikTok juleoppskrifter, og det er det vi skal gjøre i dag. Vi har funnet noen veldig lovende noen. Den første er noen julebruschetta som vi må steke litt ting for, så derfor så startet vi med den. Det er fra kontoen Laura Ashley Johnson, og det ser nydelig ut. Det første vi må gjøre er at vi har satt ovnen på 200 grader, og så må vi få cherrytomatene inn i ovnen, for de skal stå inn i 20 minutter. Etter 10 minutter så skal også bagetten inn, så jeg skal forberede det også. Jeg har lagt en pakke med cherrytomater i en ildfast form, og så skal vi ha på hvitløk. Jeg og Guro har valgt 3 fedd med hvitløk, og da har jeg tatt fram den lille duppeditten her, sånn at jeg slapp å stå og ordne styre. Hun bruker en hvitløkspresse. Tro det eller ei, folkens, jeg har ikke hvitløkspresse. Ja, jeg hadde hatt knust hvitløk på glass i kjøleskapet, men vi skal prøve å holde oss noenlunde likt videoen da. Hun brukte fersk hvitløk, så da gjør jeg det samme. Så det jeg gjør nå er at jeg bare putter den her, og så kutter jeg den opp i småbiter på den måten. Men det krever litt styrke da, vet du. Men jeg er sterk, jeg. Da har jeg hvitløken. Så da skal jeg stille kameraet ned sånn at dere ser hva jeg gjør. Første jeg gjør er å ta over olje. Hvitløken. Så skal vi krydre med litt salt og pepper. Rører jeg bare det litt rundt sånn at olja dekker tomatene godt. Og så skal det her inn i ovnen i 20 minutter. Jeg har en baguette her som må stekes litt i ovnen, så jeg skjærer den i tjukke skiver, kanskje sånn 1-2 cm. Legger skivene på et stekebrett. Til baguettene så har jeg litt olje i en bolle, og så skal vi ha litt hvitløk oppi. Da velger jeg å rive hvitløken denne gangen. Jeg tar ikke sånn kjempe mye hvitløk oppi olja, fordi at vi har tross alt tatt ganske mye hvitløk i tomatene. Blander det sammen, og så bare pensler vi hver skive med litt olje og hvitløk. Når rommen er klar så skal tomatene inn i 20 minutter. Etter cirka 12 minutter så setter jeg inn rundstykkene så de får en 8 minutter. Og så kommer vi tilbake. Mens ting står i ovnen så går vi videre. I en blender så har jeg en pakke ricotta. Tror faktisk ikke jeg har lagd mat med ricotta før. Jeg vet at Guro har brukt det i lasagne eller noe sånt nå. Men det er ikke en ingrediens jeg har jobbet veldig mye med. Så dette blir spennende. Sammen med ricottaen så skal vi ha litt olivenolje. Hvem vet hvor mye? Her tar vi alt på slump. Så skal vi ha mer hvitløk. Da river jeg det. Jeg har tatt fram ca. 2,5 fedd blir det til sammen. Så skal vi også ha salt og pepper. Det er ikke så veldig mye annen krydder som blir brukt i den oppskriften her. Så skal vi ha basilikum. Jeg har begynt å bare lese ordet, for ellers så klarer jeg ikke å si det. Og vi har faktisk kjøpt fersk. Igjen vet ikke hvor mye da. Guro, du smaker dette veldig mye. Det ser ut som hun tar liksom en god... En neve, cirka. Ja, en god klinge. Jeg bare plukker litt av. Resten skal Guro få med seg hjem. Guro og Petter bruker litt mer ferske urter enn det jeg gjør. Kan sende hjem til Petter, skal jeg si. Jeg har ikke blomster da, skal jeg si. Så mye. Og så skal det bare kjøres til det har blitt en glatt blanding. Tar det over i en bolle, og så setter jeg det i kjøleskapet frem til vi skal bruke det. Det skal smøres på de skivene, så det at det er litt flytende, det gjør faktisk ikke noe. Ting har avkjølt seg, for det sa hun at det skulle gjøre. Så nå skal vi sette sammen bruschettaene. Min sånn smørost-ting har blitt litt mer flytende enn hennes, men det gjør ikke noe. Så det skal da i bånd. Det lukter veldig hvitløk her, og jeg gleder meg. Jeg tror enten at den ricottaen jeg brukte var litt annerledes enn hennes, eller at jeg kanskje fikk brukt litt mye olje, og det var det som gjorde at min ble litt mer flytende enn hennes. Men det smaker godt. Det er det som betyr noe. Så har vi tomatene. De har jeg most litt med en gaffel. Det trenger du selvfølgelig ikke å gjøre. Men de skal da bare legges på toppen. Passe på at man får med litt god hvitløk også da. Jeg vet ikke om jeg har smakt bruschetta med stekte tomater som det her. Som regel så har jeg bare brukt ferske tomater og så kuttet av det. Til slutt så skal vi klippe over litt fersk basilikum. Siste er å ha over litt balsamico glaze.
disse bruschettene er jo veldig fine å servere hvis du skal ha noe form for juleselskap. Kanskje du får gjester tidlig på julaften, så du kan sette fram et par bruschetter til småsnacks før middagen. Ellers kan du bare lage deg det fordi du har lyst på det selv. Men nå skal vi smake. Jeg gleder meg. Dette var nydelig. Den der ricotta-krem-greia vi har i bånd gjorde så utrolig mye for bruschettene. Balsamico-glazen gjør seg også veldig godt på en bruschetta, men du kan sikkert bruke bare vanlig balsamico også. Så da går vi videre til neste TikTok-oppskrift, så kan jeg spise ferdig den her. Vi er klare for oppskrift nummer to, og jeg tror kanskje dette er en av de jeg gleder meg mest til å smake på. Og det er fra Super Home Cook. Og det er pie dye, har vi gjettet vår samtidig. Vi skal innrømme at vi er ikke 100% sikre på om det er pie dye hun bruker, men det er det vi gjør. Dere kjenner vår, vi har kjøpt ferdig fra Eldorado. Den er veldig god, det er den jeg bruker når jeg skal lage pie også. Dette er da brifylt pie dye. Hun bruker glass og et shotglass, tror jeg, til å presse ut. Men jeg har ikke så små glass, så vi har tatt fram noen av pepperkakeformene våre. Så jeg tror jeg kommer til å lage dem en del større enn det hun gjør, men det gjør ikke noe. Det viktigste er at det smaker godt. Vi begynner med å trykke ut den ytterste ringen først. Den skal helt gjennom deigen, for du skal ta av den deigen som blir til overs etterpå. Jeg tar dem så nærme som mulig, sånn at vi kan få så mange som mulig ut av paibunnen. Kan jo vise dere hvordan vi går videre. Da tar du den lille. Den skal du lage en ring nå inni den andre sirkelen, men den skal ikke helt igjennom. Du skal bare lage et merke, sånn at du har noe å gå etter etterpå. Jeg har satt ovnen på 200 grader. Det står ikke noe om hvor lenge det skal steke og sånn, så vi får bare se den etter hvert. Det hun også gjør er at hun stikker hull i den innerste ringen, for det skal puffe litt opp. Og så pensler hun det også. Det var litt vanskelig å se igjen hva hun brukte. Så jeg har bare pisket et egg, og så er det det jeg bruker. Bittelite grann, og så stryker jeg over. Og så lar vi dem stå i ovnen til de i hvert fall begynner å få litt gyllenbrun farge. Vi avbryter denne oppskriften med en fail. Hun hadde ikke brukt pie dye, det kan hun umulig ha gjort. Dette er vårt resultat av pie dye-en. Den puffet seg ikke opp sånn som hennes i det hele tatt. Den har blitt kjempehare kjeks av noe slag. Kanskje vi har kommet opp med noe nytt kjempegodt greier, men det var ikke det vi skulle ha nå. Kommet frem til at det er umulig pie dye hun har brukt. Tidligere i denne videoen så lagde vi jo en sånn ricotta-røre som vi hadde på bruschettene. Jeg tenkte jeg skulle smake nå på denne pie-kjeksen med å duppe den i den, og så se om det går. Det funket faktisk veldig fint. De her er gode. Jeg mistenker at vi bokstavlig talt har lagd kjeks, så å ha litt smørost, eller ha litt bry, eller duppe det i denne greia her, funket helt fint, så vi får jo helt klart spist dem opp. For å fortsette denne oppskriften, så må vi jo ha tak i det som faktisk er brukt. Jeg hadde heldigvis litt butterdeigplater i fryseren, så jeg har nå gjort samme prosessen med dem på brettet her. Stikke ut med disse formene, lagd hull med gaffler, penslet med egg, så prøver vi igjen. Første instinktet vårt var vel egentlig at det var butterdeig, men så syns ikke jeg at det så sånn ut på videoen. Men da steker vi dem, og så kommer vi tilbake når vi forhåpentligvis har truffet riktig, og at vi kan gå videre. Jeg tror vi traff jackpot denne gangen. De sto inne i 11 minutter, og nå har de puffet seg opp. Den lille kanten som jeg hadde lagd er jo totalt borte, så helt vellykka er det fortsatt ikke, men det er meg og Guro som lager mat, så det kan vi ikke forvente. Jeg bruker en kniv til å skjære rundt, sånn at jeg får en grop i butterdeien. Og så skal vi fylle dem, og så skal de tilbake i ovnen. Guro har lært meg at fikensyltetøy er veldig godt sammen med bri, så vi tar litt fikensyltetøy i bånd av hver kopp. Noen hull har blitt mindre enn andre. I videoen så brukte hun, utifra hva jeg skjønte på kommentarene, geitost. Men jeg og Guro bare har kjøtt bri, så jeg skjærer av en bit bri og legger på toppen av syltetøyet. Presser det litt ned. Og det gjør jeg med resten også, og så skal det inn i ovnen igjen til osten har smeltet litt, og så skal vi smake. Butterdeigkoppene fikk 10 minutter til, og så før servering så skulle man da ha over litt sånn balsamico glaze igjen. Så det hadde vi litt igjen av. Vi hadde akkurat nok til de vi har lagd, men nå må vi smake. Det er også veldig varmt. Igjen veldig fint til et juleselskap, eller bare som noen sånn appetizers, eller hva man har lyst til å bruke det til. Det er varmt, vet du. Men jeg klarer ikke å vente heller. Nå er brie en veldig mild ost,
Så osten i seg selv gir ikke veldig mye smak, så man kan jo bruke noe annet hvis man heller vil. Dette passer veldig bra for meg, men jeg smaker mer syltetøy enn osten, men osten gir jo en konsistens og er med på en helhet. Jeg hadde ikke noe imot dette her heller. Jeg har glemt hvor mye bra man fant på TikTok. Og vi har funnet enda mer på TikTok, så vi går bare videre til neste oppskrift også. Vi er klare for neste TikTok-oppskrift, og den kommer fra Break or Bake. Og det er en Biscoff-ostekake. Jeg har aldri smakt dette engang, så jeg skal smake på det etterpå, før jeg begynner å lage noe med det, for jeg har lyst til å vite hva det smaker alene. Men jeg har aldri bakt med det, smakt det eller noen ting, så dette skal bli spennende. Det er også en ostekake som skal i fryseren, og jeg og Gura er vant til ostekake som skal stå i kjøleskapet. Vi er her for å prøve noe nytt. Vi skal starte med bunnen av ostekaka. I TikTok-en hennes så bruker hun kjeks av samme type som det her. Det fant ikke vi. Go with the flow, og så bruker vi pepperkaker i stedet, fordi at vi kjøpte en annen oppskrift. Så det skal 200 gram pepperkaker, så jeg har satt kjøkkenmaskina på vekta, så jeg kan bare måle det rett oppi der. For jeg gidder jo ikke å knuse den på hånd. Du kan selvfølgelig gjøre det også, men... Lenge lever latskapen. Vi har denne maskina som vi kan bruke, så da gjør vi det. De pepperkakene her er forresten veldig gode, og så liker jeg det at det kommer i litt annerledes former enn andre pepperkaker. Oppi 157, 87, 94, 200, akkurat! Jeg har også smeltet 60 gram smør som lar avkjøle seg litt på benken. Og så er det bare å få knust dette her da. Jeg har en rund springform. Jeg vet ikke om den er like stor som den hun brukte, men det var den eneste jeg hadde, så da bruker vi den. Heller jeg smøret sammen med kjeksen, og så rører jeg litt rundt. Trenger ikke å blande det sånn kjempegodt, for det skal jo bare trykkes i formen. Og så skal formen inn i fryseren, mens vi lager fylle. Så jeg har fått ryddet plass i fryseren min. Det var lettere enn jeg trodde, fordi jeg har vært flink og spist middager og sånn ut av fryseren min i det siste. Så jeg hadde fått frigjort litt plass. Trykker jeg det da ned i formen. Ostekake får meg også til å tenke på denne episoden av Friends, når Chandler og Rachel hadde helt dillet på en viss type ostekake. Men nå er den klar. Da skal den inn i fryseren, og så skal vi lage fylle. Jeg skal måle opp 150 gram av biskoffen. Da har jeg litt på skjea som jeg kan smake på. Jeg har ingen annen måte å forklare smaken på den her på, enn å si at det smaker Guro minst en klassiske ostekakebunn. Kan sånne Lotus biskoffkjeks være litt noe a la digestive kjeks to, for det er det jeg og Guro pleier å bruke i ostekakebånden våres. Det smaker digestive kjeks. Jeg trodde kanskje det skulle være litt mer karamellsmak på det. Det er ikke det at det ikke er godt. Jeg vet ikke helt om jeg ville hatt det på brød, men nå sier man at dette kommer til å passe perfekt i ostekake. Vi trenger to forskjellige boller til å lage fylle. I den første så skal vi ha 280 gram smørost. Da har jeg brukt en blanding av Philadelphia-ost og snøfrisk, for det var det jeg hadde. Så er det 150 gram av biskoffen, 50 gram honning og 1 teskje vaniljeestrakt. Så bruker vi en håndmikser til å piske det her sammen. Da er den klar. Nå skal vi piske 250 gram fløte. Det var litt under en sånn liten fløtepakke. Det var ikke hele, men det var rett under. Det har jeg da i egen bolle, og så pisker vi det til krem. Så skal det vendes inn i den andre blandingen. Vi prøver igjen med en større bolle. Da overfører vi kremen til resten, og så skal det vendes inn, så da bruker jeg ikke håndmikseren, da bruker jeg bare slikkepotten. Nå må du ikke få rørt ut all lufta av kremen igjen. Da tar vi formen ut av fryseren, og så skal vi få helt på fylle. Så gjør vi sånn med bånden, vi bare får spredd fylle utover. Vi skal ha på noe mer på toppen her, men vi må la kaka begynne å stivne litt først. Han skal stå i fryseren i hvert fall 6 timer eller over natta. Vi går for å få avsluttet han i dag, så vi tar 6 timer, så om 4 timer så går vi videre, så da kommer vi tilbake da.
Kaka har stått i fryseren i 5 timer. Nå skal vi gjøre siste steget, og det er å smøre Biscoff-pålegget på toppen. I oppskriften så sto det at vi skulle ha 200 gram på toppen. Jeg og Guro hadde ikke lyst på så tjukt lag, for det syntes vi var litt overdrevent. Smører bare på til at det er dekt i hvert fall. Så nå skal den inn i fryseren igjen, sånn at toppen kan stivne. Så må den stå i kjøleskapet et par timer, sånn at den kan tine litt. Og så skal vi smake. Det tok oss hele dagen, men ostekaka er ferdig. Han sto litt i kjøleskapet sånn at vi kunne kutte inn. Og nå gjenstår det bare å smake. Jeg er positivt overrasket. Jeg trodde det kom til å bli for mye av denne Biscoff-greia. Fordi vi har den i selve kaka og på toppen. Jeg tror jeg hadde syntes det var for mye hvis vi hadde brukt det i bånden også. Men der brukte jo vi pepperkaker. Det var en annerledes måte å lage ostekake på for meg. Kanskje vi kunne fått det til med andre smaker også, men jeg synes det faktisk var veldig, veldig godt. Vi skal teste en TikTok-oppskrift fra julens.verden. Det er også en Instagram-konto. Det var mye godt på den kontoen. Men vi har da valgt ut en julesmoothie. I denne oppskriften så trenger man et peppekakekrydder. Det har jeg og Guro filmet en TikTok på, som jeg vet ikke om han har kommet ut på TikTok innen dere ser denne videoen her. Men jeg tenkte at for at dere skal vite hva dere trenger til smoothien, så må dere jo se TikTok'en. Så vi legger den inn her. Til oppskrifter vi skal bruke i desember så trenger vi pepperkakekrydder. Så da tenkte jeg at jeg like så godt kunne ta med dere på å lage det. 1 spiseskje kanel. 1 spiseskje allehånde. 1 spiseskje malt ingefær. 1,5 teskje malt nellik. Og 1,5 teskje malt muskatnøtt. Og så rører vi dette sammen. Og så er det klart. Oppskriften på det krydderet her fant vi på julens.verden. Vi har også halvert oppskriften fordi vi trengte ikke 4 glass med smoothie, så vi har gjort det sånn at vi kan få et glass hver. 3,5 dl melk i blenderen. 1,5 frossen banan. 1,5 teskje av pepperkakekrydderet. 1,5 teskje vaniljeestrakt. Og 1,5 spiseskje honning. Og så kjør i vei. Heller smoothien i et glass. Så pynter hun med pepperkakemann. Jeg vet ikke om han her har lyst til å bli på kanten av glasset. He's drowning! Han har fått på seg klær, men det gjør ikke noe. Så strøer vi på litt pepperkakekrydder på toppen. Sugerør. Det fancy glasset er til Guro. Jeg har også helt opp litt til meg selv, så jeg kan smake. Hvis du liker noe som smaker jul, så bør du smake den her. Du bør også like pepperkaker da. Men dette var en vinner. Guro, har du lyst til å komme og smake? Eller? Veldig julete. Og det krydderet her vil jeg jo tro at man kan bruke til mye forskjellige greier. Vi har kommet til den siste TikTok-oppskriften vi skal prøve i denne videoen, og den kommer fra Cooking with Fran. Og hvis dette blir så godt som det ser ut som, så vil jeg gladelig lage mer mat med Fran senere. Det du trenger er en loff. Jeg og Guro har spist hver vår ende til frokost i dag. Og den skal kuttes opp i ganske store terninger. Så først så skjærer jeg den i ganske tjukke skiver. Og så deler jeg dem i store biter. Hver skive ble ca. 6 av disse terningene. I en bolle så har jeg 2 egg. Da skal vi tilsette 60 ml melk. Og 1 teskje vaniljeestrakt. Piske det sammen. Jeg driver og smelter smør i stekepanna. Så å si helt likt som French toast, bare at du tar det i biter. I den melkerøra her, hvis man ville, så kunne man sikkert hatt litt av det pepperkakekrydderet jeg og Guro lagde i forrige oppskriften også. Så her kan man kombinere julens verden og Cooking with Fran, hvis man vil. Nå må jeg bare vente til smøret har smeltet. Jeg har gjort i stand en tallerken med 4 spiseskjer sukker og 1 spiseskjer kanel, som jeg har blandet sammen og spredt utover. For når brødbiten er ferdig stekt, så skal de rulles da i denne blandingen her. Og så legger jeg den på en tallerken. Når vi skal steke, så legger vi biten først i egg- og melkeblandingen. Jeg har hatt litt problemer med det at de faller litt lett fra hverandre. Det kan jo være type brød man bruker og sånn. Så jeg prøver ikke å ha den i den blandingen her for lenge. Og så legger vi den i stekepanna. Når den kommer ut, så ruller vi dem da i sukkeret og kanelet. Så da ser de sånn ut. Så da kommer vi tilbake når jeg er ferdig med å stekke dem. Og så skal vi smake. Da har vi stekt dem ferdig. Jeg stekte
det jeg hadde av den melkeblandingen. Du kan jo selvfølgelig bare lage mer. Resten av brødbitene tar jeg, og så lager jeg brødsmuler da, som vi kan bruke til matlaging. Det siste var at man skulle smelte i mikrobølgeovnen en spiseskje av dette Biscoff-pålegget, eller hva man skal kalle det. Så det har jeg gjort, så da skal man liksom duppe de bitene i den da. Og så kan vi smake. Dette blir clean. Det blir veldig clean. Jeg husker ikke om jeg har smakt arme riddere eller french toast eller hva man husker å kalle det før. For meg så blir det litt søtt. Det blir enda søtere når du dupper det i det pålegget i tillegg. Jeg vet ikke. Det er en veldig god oppskrift. Men jeg bare vet ikke om det er for meg. Men det smakte godt, det skal jeg si. Kanskje det er det at klokka er 10 på morgenen som gjør at jeg synes det ble litt veldig søtt så tidlig. Da har vi testet 5 TikTok-oppskrifter nå til Vlogmas. Legg gjerne igjen en kommentar hvis dere har prøvd noen av dem, eller legg igjen en kommentar og fortell oss hvilke dere synes så best ut. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi i morgen for en ny Vlogmas og Vlogmas-video. Ha det!